Denne uka her, for at vi lurte deg ganske grunnig. Vi gjorde det for vår gode venn, vet du, Nilsi, han veldig flink til å imitere deg, Jens. Og da fant vi ut at når dere tre skulle sitte sammen i sofaen, så var det veldig gøy å lure deg trill rundt Edvald, rett og slett. Ja, det klarte de. Så Nilsi ringte altså til deg og lata som han var Jens Doltenberg. Gikk du på? Ja, jeg tør jo liksom ikke å ikke gjøre det, men han ringer, så må jo liksom ta det seriøst, men jeg gjør så godt jeg kan og prøver å være høflig. Ja, veldig bra. Vi skal se her hvordan det gikk da Nilsi lot som han var statsministeren, og ringte til Edvald. Hallo? Hei, Ine Gangestad fra statsministeren sitt kontor som ringer. Er det Edvald? Hei. Ja. Hei. Jens Stoltenberg lurte på om du hadde et par minutter, han vil gjerne prate med deg. Ja. Fint, bare hold linja du så får det. Ja, hallo, det Jens Stoltenberg som ringer. God dag. God dag. Hei, hei. Takk for sist. Det var veldig, veldig hyggelig. Nå skal vi jo i sofaen til Thomas Harald sammen. Ja. Ja, det blir kult. Ja, det blir veldig, veldig, veldig kult. Bare sånn at jeg er litt oppdatert. Du syklet i helgen som var. Ja, det stemmer. Da kjørte jeg Paris-Roubaix. Hva er liksom målene fremover da? Tour de France, som er hovedmålet. Måte sammen. Ikke sant? OL, ja. Kommer rett etter Tour de France. Ja, så Tour de France er hovedmålet. Du skal også sykle Tour of Norway her hjemme i Norge. Ja. Ja, det er veldig bra. Det er jo på en måte vårt land og mitt land, måtte jeg på å si. Så ja, det er bra, det er bra å tenke på. Ja, så lurte jeg på en ting. Jeg trenger å få meg en sånn sykkeltrøye, som det sykler i. Lederen av de fleste sånne etapper etter sånn, sykler i gul trøye, ikke sant? Ja. Ja. Jeg skjønner. Ja, for jeg tenkte at jeg skal da, som sagt, få meg en sånn sykkeltrøye som jeg skal sykle i. Jeg er jo ganske ivrig syklist, og da tenkte jeg at det var litt morsomt hvis jeg fikk meg en gul trøye. Fordi det er jo på en måte sin... Ja, jeg leder kanskje ikke løpet, men jeg leder jo landet, på en måte. Ja. Så jeg lurte på om... Har dere i Sky en sånn gul trøye? Jeg har kanskje det, som jeg vinner i et annet løp. Ja, det har vært litt... Som jeg kan... Ja, det har vært helt strålende. Jeg tenkte, hvis du kunne tappe den opp til senkveld, så kunne du kanskje... laget noen bilder av oss, og så kunne jeg twittere det her, eller jeg er veldig glad i Twitter, og skapte noen twittere. Ja, det er litt usikker om det her, men jeg kan jo høre det med Kurt, hvis han må. Ja, det er helt strålende, kan man kanskje ta bilder av deg og meg og Kurt, det er jo helt perfekt. Jeg har ikke vinner så mange gule trøyer, for det er litt forskjellige farger. Ja, men de gule trøyene kommer etter hvert, Edvald. Ja, det satser du det. Ja, det satser du det. Ja, det er veldig bra. Men det er bra, da har jeg litt, da vet jeg litt om hva du skal snakke om. Da ses vi rett og slett i morgen der oppe. Mhm, det gjør vi. Stråle, ok. Ha det bra. Ha det bra.